Yo! Kjapp melding før videoen starter. Hvis dere digger IRL Challenges, så har jeg en liten annonsering for Jubelkanalen, fordi der var jeg med på Øst-Vest Vest. Det er et stort race med Victoria Skau, Helene Skogstad og Tim Christian. Det er linket også der nede. Anbefales å sjekkes ut. Her er trailer før Who's Your Daddy videoen starter. Vi liker mysterier! Jeg liker mysterier! Skal vi ta det mystiske, eller? Det er jo litt lettest. Vi tar det mystiske! Nei! JT? JT? Ja? Dette er pappa. Vet du hvem jeg er? Pappa hvem? Jeg har et annet spørsmål. Ja? Hva kaller man leiesoldater? Dead. Fuck, jeg kukka. Nei! Jeg er ikke ekte pappa! Jeg skal si hva... Ok, hva kaller soldater som leiehender? Leiesoldater, men det ødela jeg. Jeg er ikke pappa. Ja. Og nå skal du... Nei, du er ikke faren min. Ja, folkens, vi er i et nytt game med en helt ny person. JT. Hallo, det er meg. Det er det vi kaller deg. Vi kaller deg ikke Jan Thomas lenger, fordi alle tror at du er en annen. Jeg driver ikke med sminke. Jeg er ikke stylist. Å, fy faen, du er et snygg baby! Det var da ikke si sånn, mamma. Nei, jeg mener du er cowboy. Du er litt, man. Ja, du er litt. Jiha. Til vanlig så er jeg arbeidsgiveren til JT, for han klipper for meg. Men i dag så er jeg pappaen din. You're my daddy. Kan jeg plukke deg opp? Hvordan plukker jeg deg opp? Kan du ikke plukke opp babyen din engang? Kom inn, vi må teste, kom inn. Du er så sykt snygg. Ok, JT, jeg skal gjøre pappa-oppgaver, så hvis du bare ikke river ned malerier og sånn, sånn som pappa gjør, så blir jeg veldig glad. Så nå går jeg under maleriet, er du stolt av meg? Ok, har du ikke tenkt å rydde opp den når du først går forbi? Nei, unnskyld, det var ikke meningen. Lille dritt. Hva er det du gjør med meg? Nei, hva søren? Palmer jeg deg? Hjelp, jeg er under trappa. Jeg sitter fast i trappa. Jeg er i trappa. Hva faen, jeg mistet deg under trappa allerede. Kødder du? Yes, bro. Jeg har det her. Først kaster du meg inn i drapa, og så bare drar du meg ut. Nei, men jeg vet ikke hva jeg gjør. Og folkens, vi vet, det er mange som har spilt det spillet her, men det har kommet mye updates. Hva er det som skjer? Har du dobbelhake allerede? Ja, det er ikke... Nei, ikke svar meg, sønn. 10 runder rundt bordet. Vi bodyshamer ikke, men sønnen min skal ikke være utrent. Bro, jeg har gått opp på stamina. Feist du? Ja. Jeg vet da, grab for... Åh, bro, du tok kniven. Skal vi spise mat? Ja, kan du spise med den? Ser du den stikkontakten der borte? Det... Tror du jeg kan spise ut av den? Nei. Nei. For pappa er ansvarlig. 10 runder rundt bordet, altså! Fy faen, hvor det jækla fart! Jeg er kanskje lubben, men jeg er litt rask da. Ja, jeg syns det. Sønn! Ja? Kan du komme til pappas soverom? Jeg har noe å si deg. Det er soverommet. Aldri vært ut av rommet mitt før, fordi jeg blir litt låst inne i... Nei, det er her! Her, det er feil, sønn. Åh, jeg innskylder ikke meningen. Du vet at pappa jobber som bartender, ikke sant? Til vanlig. La meg hjelpe deg. Du går så jækla sakte. Pappa jobber som bartender, vet du, her forleden. Ja. Og så var det en eple som prøvde å komme inn. Men han kom ikke inn, vet du hvorfor? Hvorfor ikke? Bare i døra så sto det en eplenektar. Hæ? Jeg er klar for å bli pappa, ok? Du har aldri vært morsom. Jeg har aldri likt deg. Du er ikke faren min. Kan du hjelpe meg på senga? Ja. Sef. Nei, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke plukke opp. Hvorfor ikke? Sånn da. Au. Hvor er jeg? Jeg kan hjelpe deg til senga. Du drar meg på bakken. Hæ? Nei, jeg holder deg sånn som man skal holde deg. Du tråkker på meg. Jeg skjønner ikke. Hva? Jeg er nede i kjøkkenet. Hva er det som skjer nå? Oi, det er flaut. Nei, vent da. Hvor er du? Du, få meg til å... kaste rundt møbler og sånt i kjøkkenet. Hvor er jeg? Jeg er inne i veggen. Bro, jeg er under mappet. Nei, du er i hånda mi, sier jeg jo! Du har det kjempebra, du prøver ikke å stikke. Hva mener du? Ser du at jeg har en kniv i hånda? Hei, hva er det som skjer her? Hvorfor har du kniv? Tok jeg kniven nå? Ja, samme slags som kastet du meg etter husene. Nei, jeg la kniven her. Grab a blaster. Åh, jeg kan skyte! Vent da, hvor er du? Ok, ser du det her? Ser du på meg? Ja, jeg er rett bak deg. Nå skal pappa vise deg hvordan du skyter baller. Det er ikke mange meter i sekundet det skuddet der går. Legger du ikke merke at jeg stabber deg nå? Åh, er det derfor jeg går så sakte? Jeg kan jo ikke gjøre noe! Du er jo hånda mi! Åh, jeg hører det! Ah! Hvor har jeg gjort deg selv? Åh, jeg er under bakken. Jeg hadde gode vitser. Du hadde ingen vitser. Hvorfor er du i lufta? Fordi det er sånn jeg roller.
Daddy wins. Klarer du å vinne faktisk? Bare gå all out, JT. Jeg skal gi deg en head start hvis du svarer ved riktig på et spørsmål her. Ok. Hva er det største dyret i jungelen? Du må gjette da! Ja, en elefant. Nei! Enorm! Det er ikke riktig. Men du skal få forsprang. Løp. Skal jeg få? Tusen takk, du er så snill mot meg. Hører du at jeg spiller? Ja, du er veldig flink. Si meg, er det du som driver, går rundt og driter? Du er så dum, pappa. Det er det eneste du har vært. Nei, der kan du være. Når du er sånn frekk mot pappa, ok? Kan du åpne opp igjen? Jeg er borte. Ja, jeg prøver med et eller annet som skjer her, sånn. Ok. Kan du slutte å drite hele tiden? Du, hva har du gjort? Du har rasert hele kjøkkenet, pappa. Hva faen? Klar, var det så lett å stikke herfra? Hva skjer hvis jeg kakker deg? Nei, ikke kakke meg! Du vil se noe kult? Nei! Jeg skal gi deg... jeg skal gi deg 30 sekunder, ok? 30 sekunder. Det som er at... Det kjennes liksom... Det kjennes ut som jeg må hoste litt. Hva skal det bety? Men jeg klarer det liksom ikke. Hvorfor kan ikke jeg hoste når Morten harket? Gebeitet! Og det var 30 sekunder! Hvor er du? Jeg er ingen... Du er så dårlig. Har du gått allerede? Kødder du? Nei, jeg er inne på rommet. Du har bygd dette... Bro! Du har bygd det rommet her. Og så kan du ingenting om det engang. Jeg vet da, gikk du ut airventen? Hvor er det du kom da? Nede. I et skap. Hvor er du? Hvor ble du av? Nei, jeg har en katt som følger etter meg. Hvor er du der? Hvor er du? Kom her hvis du har lyst til å leke med en katt. Kan du klappe den? Bro, you petty kitty. Bro, jeg kan ri den. Hva var det du gjorde? Er det meg? Jeg vet ikke. Hvorfor er det så svære? Oi, hvorfor er det så svære? Hva har du spist? Jeg er større enn deg. Det er som sånn der kremboks. Det kommer mye mer krem enn det er plass til. Nei! Hva faen? Det er så mørkt. Siden det er det jeg gir deg til vanlig til mat, så til lunsj, så får du ikke lov til å spise det nå, ok? Du, jeg ser grønt. Bro, hva skjer? Du mister liv! Hva skal jeg gjøre? Du må gjøre som en ekte pappa ville ha gjort. Hva ville pappaen ha gjort, hæ? Når sønnen mister liv? Jeg har det her, ja. Jeg vil gi deg... sånn? Ja, det funker! Jeg ga deg liv! Du redda meg! Kan pappa, ikke du gå ut og hage deg leken, sønn? Pappa, det skjer igjen! Hva er det du gjør? Hvorfor mister du liv? Jeg spiste bæsj, pappa! Nei, ikke dø! Du er melatoninrik! Er du egentlig min sønn? Nei, jeg er ikke det. Er det deg? Halla? Jeg kan ikke... Prøver du å kysse meg? Du ser så stygg! Det her er ikke et sunt ansatt forhold! Du, hva er det han gjør? Bro! Tror du må sprute meg, bro! Kom her! Bak, det er åpent! Åh, vi kan punche, se her! Bro, vi må stikke! Hvorfor døde han? Hvorfor døde han? Ok, kom her. Jeg har lyst til å gjøre noe med deg. Men mamma og pappa sa at vi ikke kan drive noe sånt. Er det et lasersverd? Lager ikke noe lyd. Hva faen har jeg drept deg? Hva er det her? Kommer jeg til å sprenge noe? Du! Hva skjer? Det brenner! Bro, jeg vil ha det der som du har! Hoppe opp i vasken! Åh, bro, det er dritbra, og det går dritfort! Åh, så dør jeg! JT, dette er siste omgang, faktisk. Og vinner du, så får du lønnsforhøyelse. Ja, skal jeg vinne? Se nå, du! Nei, kødder du? Dør jeg? Ja, litt etter litt. Nei, jeg blir flatt! Why? Folkens, for at jeg skal få råd til å betale JT, så er det rundt å trykke like, hvis dere vil ha mer. Kommenter om jeg er født til å være pappaen til Jan Thomas, og kommenter hvem som var den beste babyen. Så ses vi i neste stream, eller video. Ha det!